Og her kommer toppen på kransekaka av frekkhet fra FN. Her sier de at FN har en spesiell interesse i å bevare Jerusalem og sikre full religionsfrihet i byen. Samtidig formaner FN Israel til å gjøre det her og sørge for fri adgang til ulike steder og ber oss om respekt. Altså, dette er så frekt at dere aner ikke. FN løfter ikke en finger. Ikke sant? FN har bevist, de evner ikke å ta vare på religionsfrihet. De vet at Jordan evner det ikke. Palestinske myndigheter har sagt, jøder som ber ved Vestmuren, de er synd og skitt. Og jeg spurte også UD i en mail, hvis valget står mellom hvem evner å forvalte Jerusalem, hvem evner å forvalte religionsfriheten? Israel, palestinske myndigheter, araberverden representert ved Jordan, eller FN, fasiten er kun Israel evner det. Men her altså formaner de. Det er altså provoserende og historieløst. Altså at FN som ikke fulgte sine forpliktelser, formaner Israel som gjorde sine forpliktelser. Det er så frekt at vi har et uttrykk for dette i Nord-Norge. Det var rette ræva som feis, sier vi. Det kan man si om FN her. Ja.